Det har jeg forsøkt på, jeg vet ikke om dere har hatt det problemet før når dere har vært i testbenk. Hva skal vi simulere? Er det liksom, holder du bare å simulere noe? Eller skal man ha en tanke bak? Det finnes et begrep som heter testplanlegging. Jeg prøvde kanskje på opplegg 1, så ba jeg dere om å planlegge hvordan dere skulle teste at dere fikk signal ut og inn fra via de to pinnene, sant? Det var, for å gjøre det så ble det vel kanskje, hvilke, litt avhengig av hvordan man ser det, så blir det 6 tester, eller kanskje 12 tester. Så generelt da, hvis du har et design, så kan du si at all input-output skal togles. Og med det betyr at den skal være, i løpet av testen, så skal all input-output enten ha vært 0 eller 1. Og når det gjelder innganger, så betyr det at alle innganger må settes til 0, og virkningen av det må observeres på utgangen. Så det holder ikke bare å sette en inngang til 0, hvis ikke du ser noe årsak og virkning. Er du med på det? Du har en enhet, og så har du en pinne. Så hvis ikke du ser noen endring av respons ved å sette inngangen, togle på inngangen mellom 0 og 1, så ikke du får den forplantet igjennom enheten, så vet du ikke om den inngangen har noen funksjon. Du skal på en måte både, du må togle den settende til 0, og virkningen må observeres på utgang. Og alle innganger må settes til 1, og virkningen må observeres på utgang. Utgangen er egentlig litt enklere, for der holder du med at utgangene er beveget. Du skal ha sett bevegelse på alle utganger. Virker det her reasonable? Selvsagt? Eller? Ja? Tenkte det sånn? Ja, i hvert fall fra nå av. Så det er... Jeg vet ikke hvor mange steder står det her, men for vår del da, så betyr det også at vi skal inngangene våre. Her har det gått litt fort, fordi det mangler noen her, så her må jeg korrigere opp, se. Jeg mangler jo den her delay. Og for eksempel, er det ikke VR byte? Og RD byte. De har jo utganger. Jeg hadde bare ramset opp de enkle signalene, men det gjelder også bussene. Alle bitene på delay skal enten ha vært 0 eller 1. På en eller annen måte i løpet av testen, så skal det ha vært enten den ene verdien eller den andre veien. Og write byte, så skal jeg også ha det samme. I løpet av de mønstrene jeg har kjørt, så må jeg ha berørt mønstre hvor enten alle er satt eller alle ikke er satt. Ikke nødvendigvis samtidig, så det er i hvert fall en ting. Så har vi neste mann ut, det er design har ofte det vi kaller for modus. Hvilke modus har vi? Og så står det altså test alle kombinasjoner av konfigurasjon. Hvis for mange, test de du skal bruke. Og for vår del så har vi i hvert fall to distinkte hovedmodus. Vi kan enten skrive eller lese. Så vi må teste både skriving og lesing. Er du med på det? Vi kan ikke si at hvis du bare har testet skriving, så kan du ikke ta den på fysisk på benk og så forvente at det virker. Hvis du ikke har testet det, så er det sjelden det virker. Da kan det være noe der. Og så for skriving, så har vi har jo to signaler. Vi har write og stop, som er liksom sånne moduskontrollsignaler. Det er selvfølgelig enable som vi trykker på for å få ting til å skje. Men vi må teste med write, og så må vi tenke litt på de her interne tilstandene. Så påstanden min er at vi må kjøre fra idle til hold, fra hold til hold og hold til idle i hjelp av
ved hjelp av å styre disse signalene. Da har vi vært gjennom ganske mange ting, og så har vi også skrevet at vi må kjøre med og uten akk. Og på RID så er det litt, har jeg tatt litt, tar bare to operasjoner. Det er vel fordi at den her hold, ja, det kan diskuteres hvorfor, men ja, vi kan aldri starte med RID. Det er ikke lovlig, så vi kunne ha gjort det symmetrisk, men jeg har kuttet ut den første testen, sånn idle til hold, og jeg har kuttet ut for RID. Så vi bør gjennom det her. Det er en påstand at hvis vi gjør dette her, så da har vi testet ganske mange sekvenser som har med den måten vi, det var i hvert fall med måten vi skal bruke det etterpå. Men det er også dekket av reglene at vi har ITC master, og så har vi testet noen sånn, vi har også brukt kunnskapen om disse interne fasene, interne tilstandene, og gjort noe som eksersjerer det. Så har vi gått gjennom alle tilstandene i tilstandsmaskinen. Dataveier. Brede dataveier er en utfordring. 8 bits er kanskje ikke så ille, for da blir det jo bare 256 kombinasjoner. Men når det blir større bredder, så er aritmetikk en utfordring. Og det er ikke realistisk med alle mulige variasjoner. Det er bare, det tar for lang tid. Så da må vi være litt smarte. Så sånn, her er forslag. Bare 0, bare 1. Sjakkbrett, kalles ofte 5-5-AA-mønster. Walking 1, walking 0, og selvfølgelig pseudo-random. At det finnes random-generatorer i biblioteket VDL, så du kan be verktøy om å trekke tall for deg og bruke det. Kan ha litt for seg, og for når du tenker selv, så låser du fast i ting, og da kanskje du får inn noen sånne random-tall i tillegg muligens. Kanskje det er smart. ITC Master. Det er ikke nødvendig å teste alle kombinasjoner av write-byte eller read-byte, men vi må ha hatt mønstre som er hvor slik at alle bitene har vært enten lave eller høye. Det må vi ha. Så her står det forslag all ones, all zero, walking. Ja, akkurat nå har vel jeg også, kanskje vi må teste det mønster vi skal bruke. Det er jo kanskje litt morsomt å se akkurat det som den 0x68-adressen. Interne tilstander. Alle tilstander vil ta gjennom alle states. Altså vi kjenner jo tilstandsmaskinen vår. Når vi kjenner den, så må vi prøve å komme gjennom alle mulige, og det tror jeg vi gjør i det som var foreslått tidligere. Alle transisjoner, ja, for vår del tror jeg det er tilfellet, men for mer komplekse tilstandsmaskiner så kan det være utfordrende. Og så finnes det også alle kombinasjoner av transisjoner, at du går sånn og sånn eller sånn, da begynner det å bli vanskelig. Tellere. Her er kanskje forslaget mitt at verifiserer noe i simulator og resten på hardware i full fart. Sånn som når vi er i simulatoren, så virker det meningsløst å kjøre den fulle delayet med 256 klokkepulser per den største verdien. Så for vår del, vi tester hele tilstandsmaskinen. Og så sier jeg at det er ikke nødvendig å teste alle verdier på delay. Så forslag, minimumsverdi, maksverdi, noe midt imellom. I hvert fall, vi stoler såpass mye på syntesen nå, at den syntesen klarer å lage en teller, og at den sammenligningslogikken som vi har brukt, med den komparatoren og sånt, at det funker. Så det er ikke nødvendig å teste det mer enn det. Så igjen ting til. Sjekk at signaler ikke er byttet om eller rotert. Og da er det spesielt det her med bit ordering. Det er en sånn hyppig feil at man swapper MSB og LSB. For eksempel
I standarden sier at MSB skal ut først, og så gjør du feil i designet, og så legger du ut LSB først, for eksempel ved en sånn serialisering. Og da må man, for å oppdage det, så må man ha mønstre hvor det er synlig at man snur. Hvis man bruker 00 og FF, da er det ikke synlig om du snur mønstre. Du må bruke et mønster som er sensitivt for swapping. Så du må bruke mønster som avgjør det. Så det var egentlig 5 enkle regler da. Guidelines. Jeg kan nevne at det finnes formelle verktøy, både for software og for hardware, som heter Code Coverage verktøy, som måler at du har, det sier at nå vil jeg måle, og så måler den i hvilken grad du dekker designet ditt. Så den sjekker at alle koder, alle statements er eksekvert. Det er det enkleste. Du kan ha såkalt statement coverage. Så kan du ha branch coverage. Det går på at du har gått alle veier, alle if-er, alle else-er, alle i en switch statement, en sånn case-sats, at du har brukt alle satsene i en switch statement. Det blir ganske utfordrende, men altså for software og for hardware så kan dette være relevant, men det er litt dyrere verktøy som vi ikke har tilgang til. Jeg tror det finnes en sånn code coverage modul på ModelSim. Den har vi ikke. Da er det slutt, og så da legger jeg ut denne testbenken som vi kompilerte, som dere kan ta tak i når det passer seg. Det kan gå til at dere fremdeles driver med initiell koding, og slik at det er litt tidlig, men ta en titt på den.